Hei sånn, Lars Morten her, designerswall.net. Litt forkjøla, men dere får bare krype gjennom det. Nå har jeg tenkt å lage speileffekt nok en gang, uten motorsykkel den gangen her. Og vi prøver å få det å se litt bedre ut, for den andre så veldig uproff ut. Det første vi gjør, vi begynner med et nytt prosjekt. Og du kan bare velge størrelsen du vil ha. Nå bare legger jeg på et litt sånn små design i sammenslengen, så da vet dere det. Nytt prosjekt. Så setter jeg bare opp en linje her, som jeg skal ha lys grå. Så trykker jeg Shift og F5. Da det er fill, med andre ord. Og foreground color. Så der. Så tar vi litt tekst her. Så skriver vi swall.net. Det er navnet på nettsiden min, for dem som ikke visste det. Så kan vi for så vidt ta en liten fancy grønn farge her, bare fordi den er fancy. Så der. Og så kjører vi ned størrelsen på den her litt. Ja. Nå er vi i gang her, og jeg setter den helt ned på linja. Så der. Kan vel egentlig legge på en liten drop shadow, tror jeg. Men det er bare noe jeg tror. Jeg tror faktisk at jeg bare dret i det akkurat nå. Så der. Kan legge på en liten gradient da. Den var flott. Sånn. Så tar jeg bare og gjør bildet litt mindre. Og nå, neste vi gjør nå, nå tar vi en kopi av skrivelaget. Og så merger vi. Pst. Nå hopper jeg over noe her, vet du. Først så må du lage et nytt lag. Så merker du nye laget og tekstlaget. Høyre musknapp. Merge layers. Da har det blitt et eget lag som du kan pusse ut fra og så videre. Du kan ikke redigere tekst lenger. Det neste vi gjør nå, merker speil. Trykker Ctrl T. Høyre musknapp. Flip vertikal. Og da ser du den ble perfekt igjen. Moro, moro, moro. Og her kan du lage en sånn, for eksempel. Bare få det til å sitte litt bedre her. Så der. Og vi kan ta en rektangulær Mark U-tool og velge Feather 10. Og vi merker det nederste tekstlaget her. Og trykker Delete et par ganger for å få myk overgang. Så der. Og sett ned Opacity. Og her har vi faktisk noe som ser litt bedre ut enn det forrige jeg klarte å prestere. Ikke noe professional shit her altså, men du skjønner vel tegninga. Det er egentlig bare kopi av hovedlaget og flippe det og pusse ut så du får myk overgang. Du bør kanskje ikke gjøre det heller hvis du vil at det skal gjenspeiles i en plate for eksempel, så hele skal synes. Så setter du bare ned opacity. Ja. Have fun!